Wow, du er jævlig digg, altså. Du kler som bandana, Dennis. Tjena, alle i Europa! Hva skal vi gjøre i dag, Dennis? Velkommen tilbake til vår YouTube-kanal. Det skal ikke bare være Sims, altså. Det skal være litt andre ting også. Jeg har sluttet å snuse, så det dere ser i lampen min, det er en snusfri, holdt jeg på å si. En nikotinfri snus, Honico. I dag skal vi gjøre noe veldig mange av dere har spurt oss om å gjøre, helt siden vår sesong av Paradise ble sluppet på Viafree. Ja, Viafree. Og vi har jo fått veldig mange Snapchats av at dere sitter og ser på oss. Dette er 6 år siden. 6 år siden, ok? Og det er en grunn for at vi ikke har sett den sesongen om igjen. For det er så kleint å sitte og se på disse episodene. Det er jo det, Dennis. Ja, det er kleint. Det er helt forferdelig, faktisk. Jeg har ikke lyst til å gjøre det. Nei, men nå skal vi gjøre dette her for dere. Vi skal lage en React-video. Der vi ser på litt forskjellige ting som skjer på Paradise. Vi skal ikke ta en hel episode, det synes jeg blir litt sånn langtekkelig. Men vi skal ta et par klipp her og der, og så får vi se hva vi klarer å få det til å bli til slutt. Og for de som lurte, så møttes vi på Paradise Hotel, altså. Og her sitter vi 6 år siden. Uff, det er kleint. Det er du klar, men du. Uff, hver gang noen spør hvor jeg traff deg, så sier jeg Tinder. Hæ? Ja. Sier du det? Ja. Hvorfor? Du er så flaut. Hæ? Du er en kjærlighetshistorie. Ok, jeg kødder. Ah, fy, Tinder var jo ikke engang oppfunnet. Nei. På den tiden. Ok, er du klar? Ja. Da står jeg. Der kommer! Der kommer Dennis! Se, der kommer du! Ja, det er flaut. Se, skinnskyld! Du har skinnskyld. Hvorfor? Ja, men, oi, shit, du kan ikke vise deg noe annet i hvert fall. Dennis! Hallo! Jeg heter Dennis. Da ser jeg at du er litt ukomfortabel. Jeg kommer fra Stavanger. Jobber i bar. Jeg har jobbet i bar i 5 år. Men nå er jeg klar for å lage et helvede show her inne, altså. Herregud. Bare ikke Are banker på døren min i dag. Are er sikkert veldig søt han, altså. Men jeg tror vi har en fullstendig crash når det kommer til kjemi og match. Du ser så annerledes ut. Jeg var litt rundere i ansiktet. Ja, det er veldig polishen da. Men hva skjedde med den sideskjelen jeg hadde? Hvorfor hadde jeg den sideskjelen, Dennis? Du ser rar ut. Du ser rar ut. Se, der står jeg. Og jeg husker det så godt, vet du hva? Jeg husker det så godt, for vet du hva? Jeg hadde alltid solbriller oppe i håret. Det var liksom kult. Hvorfor hadde du det? Nei, jeg vet ikke. Det var på en måte en del av antrekket. Hva skjedde med det? Merket du det? Nei. Tenkte du over det? Det var rart? Nei, veldig rart. Du hadde hatt. Det var liksom ditt secret weapon. Hatt vs. solbriller, du. Nå har dere fått et første inntrykk av jentene. I dag er det dere som skal få velge dere partner. Så jentene har jo allerede flyttet inn på hotellet. Men de er så fin! I en mindre enn dere. Hva mener du med det? Du er så fin. Som hotellet single. Hva tenkte du? Var det på dette tidspunktet allerede bestemt hvem som skulle kor? Ja. Var du fornøyd med det valget da, eller? Ja, men jeg sa til alle at jeg gikk til deg høyt sånn. Jeg vet, da visste jeg at jeg ikke hadde noen konkurranse for ingen større da, og hans til. Så gjør du det? For du var liksom Dennis på en måte? Ja. Hva tenkte du når du gikk inn på rommet? Jeg vet ikke, det er 6 år siden, jeg husker ikke noe. Jo, men du må jo huske det litt, du må jo tenke. Jeg husker lukten veldig godt. Er det en egen lukt? En Paradise-lukt? Ja. Men det var jo helt spredt. Tenk deg, vi klikket jo fra dag 1. Lite visste vi. For 6 år siden. 6 år siden, at det var her vi skulle være i dag da. Det visste ikke noen av oss da. Ingen så vidt. Tenk det! Hæ? Tenk det. Tenk det! Jeg fikk ikke engang noe til. Det er jævlig greit at jeg ikke fikk komme der. Det gjaldt meg altså ikke greit. Andreas? Ja, hei. Andreas? Alina. Hyggelig. Hvor var du? Da Andreas kom i døra så ble jeg litt overrasket. Jeg tenkte det kommer til å... bli en av de som har lagt merke til meg først. Det er liksom bare, det er ice
cold, men hun var jo ice queen, hun sa jo det selv om seg selv da. Jeg er isdronning, jeg legger alle følelsene bort. Hun sa det. Ok, en avslutning nå. Å herregud, ok. En avslutning. Folkens, det var det vi hadde på i dag. Ja, det var Paradise det. Det var vårt første møte. Det er jo på en måte det første episode handler mest om for vår del. Vårt første møte. Det er så sykt, for det er så lenge siden. Det føles som en drøm at jeg har vært der. Jeg husker nesten ikke alt. Det er så lenge siden. Og så ser man seg selv og stegger det bare. Herregud. Herregud. Det så galt annerledes ut. Ja. Men det er jo det, man forvandler seg faktisk. Man forvandler seg jo. I løpet av spesielt 20-årene. Dette her er jo jeg et soleklart bevis på. Ja. Sånn? Jeg også da. Du også, ikke min, sant? Du var 20, jeg var 25. Det skjer så mye da. Håper dere likte denne videoen. Det var bare en liten sånn reaksjon på Paradise. Tusen takk alle sammen for dere klikket dere inn i dag. Håper dere likte filmen. Slutt. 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 Håper dere likte filmen da. Ses vi snart. Neste video blir Sims. Tusen takk alle sammen. Ha en fin dag videre. Ha det! Og så ses vi ganske snart. Woohoo! Ha det!